Det kom som ett brutalt chock. Jag tror ingen väntar att sådana ting ska ske. Du tror ju att det ingenting ska ske med dig och din familj. Du det är med skärmar på en måte. Sånt. Alltså, jag tror det är en naturlig tankegång för alla. Då skulle jag segla min första solo-segltur från Bergen till Førdefjorden. Vinden var flott for å seile. Det var vind fra sør. Jeg gikk frem i bøyen for å ta ned seilet, sånn at jeg kunne gå for motoren en stund, spise litt og orientere meg litt om hvor jeg var, og om jeg skulle finne sted å legge til. På kvelden den 22. juni, da ringte mor mi meg, og sa at det var satt i gang leteaksjon etter broren min Øyvind. For han var ikke kommet hjem når han var ute og fisket. Reiser meg og snur meg for å gå tilbake igjen, så er det en bølgebevegelse som gjør at det var som om teppet ble dratt vekk. Og jeg stupte baklengs i sjøen, og det tok et sekund. Jeg husker det veldig godt. Jeg ser fremdeles et hull i sjøen der jeg ser blå himmel, hvit sky. Og skråget på båten, og så lukket det seg. Øyvind var en glad gutt. Han smilte alltid, lo alltid. Var en utrolig kjekk person. Da båten forsvant, så ser jeg meg omkring. Jeg ser at det ingen i nærheten. Så kom det kalde vannet inn i drakten, og da forsvant kreftene på ett minutt. Og da var det jeg sa til meg selv at Arild, dette står du ikke over. Dette står du ikke over. Det er greit nok, folk dør og sånt, og du får en grav å gå til, men da fikk jeg ikke mer. Det er da å ikke ha en plass å gå til, er på en måte veldig grusomt. Jeg sa farvel til alle mine nærmeste barn og ba om tilgivelse for ting jeg måtte ha gjort som var dumt. Eller det kan ha vært lyd fra redningsskøyten eller at jeg fikk vann i munnen av en bølge akkurat, og det vet jeg ikke. Men når jeg da ser opp, så ser jeg redningsskøyten. Og så falt jeg vekk igjen. Jeg hører folk som snakker, og de baler med noe rundt meg som ikke helt vet hva jeg er for noe. Og så er jeg vekk igjen, og så husker jeg at jeg ligger oppe i båten. En av de i redningsskøyten sier til meg det at nå er du trygg, og nå skal vi kjøre inn til kajen, og der står ambulanshelikopter og venter på deg. Da skjønte jeg at jeg var reddet, og da kjente jeg meg trygg. Hadde han hatt på seg en flytevest, så hadde han kanskje blitt funnet i hvert fall. Han ble aldri funnet. Jeg hadde et utstyr som gjorde at jeg fløt, men det hadde ikke reddet meg. Alene, jeg måtte opp av vannet for å bli reddet, og det var det redningsselskapet som gjorde. Så for meg utgjorde jo redningsselskapet forskjell på liv og død.